Hallo alle sammen. Dette her er en alternativ introvideo til øving 19. Bare små kommentarer før vi starter øvinga. Så jeg vil gå gjennom den veldig kort nå, og det vi ser her nå er at vi starter med å presentere fundamentalsetninga for integral. Det er det hele oppgaven dreier seg om. Og der vi vet altså at det integrale der nå, altså det som står her, det er da arealet under grafen. Denne setningen skal vi få bruke når vi løser oppgaven. Så kommer en viktig ting. Finn først den antiderivierte. Og det betyr at når vi skal for eksempel finne antiderivierte den der, så når vi deriverer på en vanlig måte, og på den der så går vi en etasje ned, altså den der kommer ned, og så blir det n minus 1. Men når vi skal antiderivere, så går vi en etasje opp. Så la oss se på det, på den f-en der nå, hva det da den blir. Den f-en der, den blir lik et eller annet x oppbøyd i n pluss 1. For da går vi som sagt en etasje opp. Og da vet vi den sånn noenlunde strukturen. Og hva må stå foran her? Hva slags konstant må stå foran her? Slik at når vi deriverer denne der nå, så får vi tilbake igjen den karen der. Det er det vi skal prøve på nå. Sånn, ok. Så det som skjer når vi deriverer en karen her, da kommer det ned en n pluss 1. Og derfor så er det nok naturlig at vi må da dele på 1 delt på n pluss 1. For når vi gjør det, og den der går ned, så vil altså disse to kansellere, for det står ikke noe n pluss 1 i hovedetasjen her. Men det som står her, det er en a, så den må være med. Det betyr at det kan ikke stå 1, det kan ikke stå 1 der, det må stå A der nå. Og så er også en pluss en konstant da. Ok, og da tar vi og tester da om dette her er faktisk den riktige. Det vi da gjør er å gå baklengs og prøve å derivere. Og når vi deriverer en karen der, tar vi altså f derivert av x. Da har vi a delt på n pluss 1. Og så da går den karen der ned. Da skal vi gange med n pluss 1 der nå. Og så blir det x i n pluss 1. Og da skal vi gå en etasje ned, og da trekker vi fra 1. Og da ser vi at den eneren der og den eneren der strykes. Og n pluss 1 der og n pluss 1 der strykes. Så det vi står igjen med, den deriverte, er altså a og x i n der nå. Og det er nøyaktig denne karen der nå. Altså, da har vi vist at dette her er den antideriverte. Og det er sånn vi må tenke også videre her nå, nemlig at når vi er i etasje Nils minus 1, når vi skal antiderivere, så går vi en etasje opp. Så da vet vi at store f til neste, den er da lik en eller annen konstant her nå, og den kan dere prøve å tenke på selv, og så blir det x i nt. For x i nt her, det er da en etasje opp sammenlignet med n minus 1. Så kan vi også si her at det her er, om du vil, x i nullte, for x i nullte er jo bare 1, og dette er bare k ganger 1 om du vil. Det er bare en hjelpeting da, slik at hvis det er da i nullte etasje, så må vi da den antiderivierte være i første etasjen. Og her er det jo bare å gå, den her blir, når vi antideriverer den her, så blir det femte etasje, fjerde etasje, og tredje etasje, altså en nivå opp. Så disse her er litt vanskeligere, så prøv på dem, og så får dere heller komme tilbake og spørre på øvingstimen, så skal vi hjelpe dere. Husk også på at når vi antidereverer e i x, når det står en ren x her, så er det e i x selv. Det gjelder altså både om vi går den ene eller andre veien. Fordi at vi har lært at når vi deriverer e i x derivert, så er det bare lik e i x selv. Og det betyr, det er at også om vi antidereverer, så får vi også tilbake samme funksjon. Det vi må huske på her, det er det faktum at her har vi ikke en ren x, der har vi en 2x i stedet for en ren x. Så da må vi bruke kjerneregelen, og vi må tenke litt på den der. Og vi kan heller ta den på tavla, om mange synes den er vanskelig. Greit. Så er det en funksjon her. Gitt disse to funksjonene der nå, og regne ut arealet av det området som ligger over den grønne grafen f av x, man ligger hvor grafen f ligger over grafen til g. Altså,
Det vi ser her er en fotnote. Skal vi se, der var den fotnota. Tegn funksjonene i et koordinatsystem. Du kan bruke GeoGebra om du ønsker. Så gjør gjerne det på den oppgaven her nå. At tegn gjerne opp det som foregår her nå i GeoGebra, eller du kan gjøre det for hånd. Da er det mye enklere å skjønne hva slags areal vi spør om her nå. Her i denne oppgaven, der har vi tegnet figuren for dere, så her slipper dere å tegne. Da ser dere at vi først skal regne ut arealet A1 og A2, og da er det totale arealet bare summen av dem. Så det vi kan gjøre da, det er å først regne ut A1, og deretter så regner vi A2. Og da ser vi her at A2 her nå, eller la oss starte med A1, det er det arealet som er begrenset av den blå her, og den grønne, altså den som ligger mellom der nå. Slik at det vi da må integrere her nå, det er da først fra 0 til 1. Det er altså integralet fra 0 til 1. Og så ser vi hva er høyden her. Jo, det er høydeforskjellen mellom den blå og den grønne. Så da er det her nå, blir det da g av x minus, og den grønne er h av x. Sånn, dx. Og da skal vi integrere altså fra 0 og til 1, altså i det intervallet der. Og da er det altså forskjellen, den høydeforskjellen der, som den her representerer. Og da kan vi sette inn funksjonene her nå. For g-en vår, det er da x minus hjelpefunksjonen, som er da x åttendedel dx. Og det her kan vi da forenkle litt før vi begynner å integrere. Og det betyr at vi rydder litt opp før vi gjør integrasjonen. Det kan ofte være greit. Og rekk opp handa om dere synes dette er vanskelig, så skal jeg hjelpe dere. Så er vi på gruppeoppgave. Den gruppeoppgaven her er en repetisjon av det vi gjorde med rekkefølga, fordi at vi oppfatter det slik at dere synes det var litt vanskelig, så vi ønsker å gi dere en repetisjon på det. Sett dere inn i her nå, det er altså salg av lamper, og det er altså etterspørsel som starter da med 125 lamper per måned, men som reduseres da med en konstant faktor fra måned til måned i henhold til dette mønstret. Og legg merke til en ting. Her viser dere hvordan det fungerer med mønstret i oppgaven, og vi også oppgir den formelen her nå. Og som vi skjønner, denne formelen her skal vi bruke mye i løsningen, slik at det som står i introduksjonen her nå i oppgaven, det er faktisk ganske viktig. Da vi forstår hva det er for noe, jo, det er etterspørsel, demanda, til den lampa her nå, i måned nummer i. Så indeksen her, altså det, altså indeksen i sier noe om hvilken måned det er i, og hvilken demand det som er i den måned nummer i. Og da er det første, anta at k-ene likte det her. Hvor stor vil etterspørselen være i mars 2019, det vil si hva er etterspørselen da, D3. Men da må vi igjen bruke den informasjonen som står i oppgaven, den der, med i lik 3, og da har vi det vi trenger, fordi at D1 står der, og K-en var oppgitt der nå. Hva slags type rekke representerer DI i en kort begrunnelse? Og når vi snakker om en kort begrunnelse, så er det en one-liner. That's enough. Av one-liner. I dette tilfellet så er det nok. Men da ser vi hvordan mønstret er her nå, og det er egentlig bare i all hovedsak to typer rekker vi har lært om i det kurset her, og da kan vi tenke hvilken av dem. En konstant faktor fra en måned til en annen. Greit. Den samlede etterspørselen i 6 måneder er det da å legge sammen etterspørselen i måned 1, pluss etterspørselen i måned 2, pluss etterspørselen i måned 3, pluss prikk, helt opp til etterspørselen i måned 6. Og det kan vi kompakt skrive med en summasjonstegn på denne måten. Og da skal vi bruke konliktet der og vise at den summen der, at de selger 166 lamper i løpet av de 6 månedene som vi snakker om. Og da vet vi fra oppgaven foran, kanskje jeg avslører meg litt nå da, at dette her er en geometrisk rekke. Ja, men summen for en geometrisk rekke, det har vi. Og da, folkens, er dere nødt å vite hvor det der står han i formelsamlingen. Og svaret på det er side 328 i formelsamlingen. Der står summen av en geometrisk rekke. Og da ser dere her nå at dette er formelen som vi må bruke. Og det er derfor dere har med dere
formelsamlinga på eksamen, for dere skal slå opp i disse formlene her nå. Det er ikke noe du trenger å huske på i hodet, men du må vite hvor det står hen. Og svaret på dette er 328, og der anbefaler dere å bruke et bokmerke. Og hvis vi da går tilbake igjen til oppgaven vår, så må vi bruke den formelen som vi sa i stad her nå, og regne ut dette. Så det er tre-fire linjer, veldig kort. Først bokstaver, så formel, så tall, og så eventuelt kalkulator til slutt. Så siden Glamox har 246 lamper på lager da, per 1.1.2019, så har de da 80 lager som forblir usolgt. Og for å unngå å brenne inn de 80 lampene, så setter de ned prisen for å få dem ut før det, før, slik at de ikke brenner inne med de lampene der nå. Og da, ved å sette ned prisen da, så får de en ny og større konstant faktor, altså større, altså nærmere 1. Og dersom Glamox vil selge alle lamper de første 6 månedene, så betyr det at summen var lik N, der N vår da, i dette tilfellet, er 246. Og legg merke til en ting. Her tar vi altså og regner på bokstaver så lenge vi kan. Vi setter ikke inn for 246 her nå. Det gjør vi ikke. Vi regner på å sette Nils her i stedet for. For at med Nils så mener vi da 246. Men når det står her at vi skal bruke den ligningen her for å komme fram til den her, da ser vi da at vi skal ikke sette inn tall. Altså vi spør om bokstaver, og da må vi regne på bokstaver. Og igjen så er svaret det samme som i stad, nemlig vi vet at det er geometrisk rekke. Vi må bruke den formelen der, og utenfor den formelen der, så må vi komme frem til denne ligningen. Rekk opp hånda om dere står fast. Med N ligger 246 lamper, og etterspørselen den første måneden 125 lamper, så er det to løsninger av den sjette gradsligningen her nå. Og det er ikke så enkelt å løse, for det er at en ABC-formel tar bare en andre gradsligning, mens dette her er sjette gradsligning, så det står oppe de sjette her nå. La meg bare rydde opp litt, det ble litt rotete. Oi, sånn som dette. Og det er ikke så enkelt å løse. Og derfor så har vi oppgitt den løsningen der nå, nemlig at den sjettegradsligningen har to løsninger, nemlig k lik en halv og k lik 1. Og siden etterspørsel reduseres fra måned til måned, så må vi velge den løsningen som er ekte mindre enn 1, nemlig en halv. K-en i stad, som vi så på innledningsvis, den var 0,24, altså nesten 0,25. Mens det vi nå ser på her nå, er at når prisen er lavere, så blir etterspørselen litt større, eller reduksjonen blir større. Å gå fra 0,24 og opp til 0,050, det er da en økning, men fortsatt mindre enn 1. Anta videre at sammenhengen mellom pris og etterspørsel i den aktuelle lampen er beskrevet av følgende sammenheng, der K0 er 0,8 og A1 er en parameter, som er bare en numerisk konstant, som er oppgitt som dette her, opp i her eksponenten. Vis at ved å bruke ligningen, og da står det hvilken ligning vi skal bruke, at vi skal starte der og ende opp der nå. Og igjen så er vi veldig fornøyd med disse der vis at oppgavene, fordi at om du ikke får det til, så er det likevel, så får det ikke noen konsekvenser for det, for det at vi trenger å bruke den formelen her i oppgaven etterpå. Men her står det jo hvordan vi skal starte. Altså vi står her at vi skal bruke ligningen 725 der nå, og det betyr at vi skal starte her, og så skal vi komme dit nå. Og vi lukter jo jekkenedregelen som det holder det her nå, fordi at det står en LN der nå, og vi skal, den P-en som står oppe i eksponenten her, den skal liksom ned på bakkenivå. Så bare ved å stirre litt på den ligningen der, så lukter vi jekkenedregelen allerede. Så se på hva som er oppgitt, se hva vi skal vise, stirre det litt i senk, og prøv da, og det er altså 3-4 linjer med regning, og så er vi i mål. Greit, da går vi videre. Og der står det hva slags pris må Glamox ha på lampen, dersom N ligger 246, og de skal selge ut alle 246, ja, og i løpet av de 6 første månedene i 2019, og dersom etterspørselen i januar 2019 var 125. Altså, det viktige å forstå her nå, er det at det vi spør om her, egentlig bare å sette inn tall i denne oppgaven her.
Og det er det vanskelige å forstå at det dette her dreier seg om, det er å ta alle tallene som vi har, for nå har vi jo alt sammen vi trenger, og finne prisen. Så det var en grunn til at vi utleder denne oppgaven her nå. Det var fordi at vi skal finne ut hva prisen er. Og da ser vi her nå at vi har K0-en som er der. Vi har K-en som vi hadde fra tidligere. Og det er litt vanskelig da. At vi har K-en er lik 0,5 tror jeg da. Så den må vi sette inn der. Så har vi A-en. Den var jo opp dit der nå. Ja, men da har vi alt vi trenger for å regne ut prisen. Så den siste oppgaven her, det er egentlig bare å sette inn tall i den bokstavformelen her, og så er vi ferdig. Jeg håper at dette her var oppklarende som introduksjonsvideo, og gleder vi oss veldig til øvingstimen. Vi ses!